Kunne du tenke deg å bli med hjem til oss og ta et lite boblebad og se på Kjetil Kjernan show i kveld? Egentlig ikke. Hæ? Nei. Alright! Vil du ha draget? Touch the ladies! I'm hot. Best believe I'm hot. Can I help you? Jeg var lurt på, du interessert I kunst? Are you interested into... No, I'm not, and why don't you fucking leave my girlfriend alone, right? Oh, she's your girlfriend? Yeah. Nice girlfriend. Great buddy. I'm hot. Hei, jeg bare stiller deg et spørsmål. Hvordan ville du ha reagert hvis en fra biltilsynet plutselig fortalte at sertifikatet ditt var ugyldig? Da var jeg forbannet, altså. Ja, vel? Ja. Det flere som blir der, sånn, så vi får se her. Det deg, det. God dag. Henrik. Henrik. Henrik Hofstad. Hofstad, hva navn det? Fint, bare ta plass, Joss. Jeg kommer da fra biltilsynet, jeg inspektør I Oslo-distriktet. Og her, på denne kjøreskolen her, så det jo da manglende rutiner. Og her gjelder oppfølging av blant annet glattkjøring og langveiskjøringsreglementet. Glattkjøring og langveiskjøring, Hofstad, en for meget for unge elever på samme dag. Øynene går I kryss, og de klarer ikke å fokusere når de først på glatta, og så kjører de langt hytt I pine. Og derfor spør jeg deg, har du også foretatt glattveiskjøring og langveiskjøring på samme dag? Ja. Ditt sertifikat henger et meget tynt tråd. Du må begynne helt fra scratch på en kjøreskole som følger retningslinjene som sitt de skal. Jeg sto jo på første forsøk. Det eksempler på folk som har kjørt traktorer I årevis, setter seg bak rattet og står. Det jo lett som fot I hos å få seg sertifikat. Men jeg ikke bare et maktmenneske, Hofstad. Og det mulig at jeg kan klare å se mellom fingrene på denne praksisen. Du forstår det slik at jeg trenger en person som kan kjøre meg litt rundt på kveldstid. Hold på å si holde rundt meg når bakkene blir bratte og tunnelene mørke. Og vet du hvilken person jeg snakker om, Hofstad? Meg? Det deg da. Mm. Kunne du tenke deg å være den personen I en 3-5 års tid fremover? Så kan jeg se mellom fingrene på denne praksisen. Så kjører du deg rundt I 5 år? Ja, 3-5 år. Av og til Stavanger. Kanskje det blir ture til Kirkenes via Trondheim. Nei, jeg har ikke stillet sånne spørsmål. Det bare snakk om av og til så det kortere ture, hvor jeg kjører til kamerater og vi tar bastu sammen. Nei, dumme spørsmål helt. Kanskje du selv kan være med I bastuen og vi kan diskutere... Skal jeg gå, eller skal du spille ordentlig spørsmål? Vi to kunne jo kjempe langs Rhinen I Tyskland. Åpne en iskald reiler. Takk for meg. Ønsker du ikke at skolen skal... Overleve, Hofstad. Du kan ikke vurdere. Tro at jeg gidder å kjøre deg rundt omkring I 3-5 år for at skolen skal overleve. Det selve tidsperioden her du reagerer på, forstår jeg. Nei, jeg kjører ikke. 2-3 ganger I uken, det blir ikke noe mer enn det. Jeg kjører ikke deg rundt én gang. Hvis jeg stiller bil til disposisjon, Nei. Og jeg fyller bensin. Nei. Betaler forsikringer. Nei. Jeg berømmer din standhaftighet.
Avsted. Jeg heter Gredne, og jeg jøgler. Unnskyld meg. Kan jeg være slangemann for deg? Jeg en slangemann. Kan du se, jeg? Jeg ble i krone. Jeg skal arbeide hardt. Hev deg krone. Da skal du bli kjent. Så. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Bare litt spørsmål. Ja, hvis dere skulle leie ut deler av stua deres... Nei, det blir ikke aktuelt. Aldri. Nei, men hadde det vært mulig da å bare skilte av en del med et laken? Det kan jeg ikke tenke meg. Det vil ikke vi gjort. Er det noen som prøver på det? Kan ta en titt der. Jeg føler at du har en litt sånn søringholdning mot meg. Hei! Hei! Oddvar. Det her. Er det leiligheten? Ja, altså, jeg leier... Dette er en indre leilighet i den andre leiligheten som jeg har. Jeg leier deg ute som er bak det forhenget her, hvor du får ditt privatliv. Så, hvis du ville bare titte... Hvis du bare titte på... Hva er det nå? Altså, du er ute til en leilighet, er du ikke det? En ettroms? Ja. Ja? Hvis du kom, så kan du se her. Her har jeg laget, altså det står litt rot og sånn her. Helt grei seng, med puta, kjøkkendel, og jeg har bad, med svamp. Er du ikke fornøyd? Unnskyld meg. Er det fordi at jeg er nordlending? Det er faktisk et kappløp med tiden. Bare ha den. Nå henger jeg da. Kom. Altså, hvorfor modell, er det en del som spør meg om. Det ligger litt i familien, egentlig, for jeg har jo vært modell selv. Altså en sånn supermodell, eller altså, toppmodell, eller hva det heter. Der ser du kaloriforbruket, sånn som du hadde i går, vet du. Ikke sant? Da forbrant du 120 kalorier. Alt handler om å innarbeide gode vaner. Hun får blant ikke veldig mye karbohydrater, det gjør hun ikke. Det har vi dempet veldig ned nå. Du kan se at du ser, ikke sant, Linnea? Du ser jo antydninger. At dette her, det ser du ikke på Claudia Schiffer. Klar, ferdig, gå! Kom, Linnea! Kom! Skal du ikke ta gullrettene? Ta gullrettene! Hun er jo snart 3 år, og da handler det om å forhindre at uvaner utvikler seg. For det ser man jo på andre barn, ikke sant? Mange av dem sitter jo bare i sandkassa, ikke sant, og graver, men de vet jo ikke hva de graver etter, for å snakke litt sånn symbolsk, da. Men det vet jo hun. Hei, hei. Lurer på om du hadde en anti-rynkekreme til henne? Til henne? Ja. Nei. Det har jeg nok ikke, tror jeg. Men hun skal bli modell, skjønner du. Jeg tenkte å kjøre henne på anti-rynkekreme nå, så ikke hun får rynker senere. Ja, det har jeg nok ikke med. Du har ikke noe sånt? Nei. Men hvis du ser... Kom her litt da, vent da. Kan vi se på hvor stor stil er din, ja. Hvis du ser på henne her da, så har hun en veldig overleit hud her, ikke sant? Men det er liksom om å gjøre at hun får en fordel i forhold til de andre jentene i barnehagen. Så at hun på en måte blir en ener, ikke sant? I forhold til veninneflokken da. Jeg tenker meg liksom henne som frøken Hønefoss når hun er 12 år.
Det liksom målet vårt. Ok. Sånn at, og så kanskje Miss Norge når hun 15, og så får vi satse internasjonalt senere. Er det mulig å få bestilt en time til full rulle, holdt jeg på å si, med både krøller og farging og napping og alt? Du vil ta permanent også? Ja, men klart vi må jo det. Jeg tror det, ja. Ok. Hva tid du vil ha da? Så fort som mulig, egentlig. Det er jo kappløp med tiden. Hun er jo straks 3 år, da. Så jeg vet ikke hvor fort du kan ta det. Ok. Jeg må bare si det på forhånd. Jeg har ikke lyst til å ta permanent på, men du er kunden, så jeg gjør det da. Men jeg har ikke lyst til det. Jeg synes det er litt drøyt da. At det er drøyt? Ja, jeg synes det. Nå er jeg bare 3 år. Er det for sent, mener du? Eller? Nei, jeg vet ikke for sent. Ja, nei. Jeg synes kanskje det er litt tidligere da. Men det er greit. Du kan få det i dag. Ja. Halv to. Halv to, ja. Og det var Linnea? Det var Linnea, ja. Bare sett parentesmodell da, vet du, så husker du at det er oss. Parentes? Ja, bare Linnea, altså parentes. Nei, ikke på Linnea, men parentes etterpå. Parentesmodell. Ja, ja, men så husker du at det er oss. Jeg husker at det er noe. Jeg skal huske at det er noe. Ja, ok. Fortvil ikke. Tror du at en inspektør fra kommunen bare kan legge ned et kurbad hvis han synes det er litt for mye nakenhet der? Nei, det kan jeg vel ikke. Jeg har aldri ikke tenkt på. Nei, han har tenkt på det, skjønner vi kan se her. Kamerater! Leif. Tori. Ja, hyggelig. Ja, vær så god. Er du nordmenn? Hva sier du? Er du nordmenn? Ja, jeg jobber i miljøtilsynet i kommunen, i København kommune. Det er jo en litt kjedelig sak dette her. Jeg vet slett hva det dreier seg om. Altså min oppgave som inspektør, ja. Det er jo å gå rundt på de forskjellige kurbad i København. Ok, jeg prøver. Og så se til at... ikke sant? At alt fungerer sånn som det skal. Og jeg har jo også vært innom kurbadet her på treningssenteret. Mm. Og funnet ut at det har et litt sånn seksuelt preg over seg. Kurbadet, ja. Det her går man rundt i slåbrok, gjør man ikke det? Mm. I badekoppet. Ja. Under den badekoppen så er det vel... badetår. Ja, og nakenhet, ikke sant? Jo, det gjør jeg. Sånn at det kan vi ikke tolerere. Altså, hvis du ser... Så overhovedet ikke hva du mener. Altså, selv om de er nøgne innen under badekåpen... Ja, men det har med... seksuelt. Utstrålingen, eller? Altså, hvis du har en massasjebenk her, da. Ja. Så står det jo en og... masserer! Ja. Så blir det nødvendigvis kroppskontakt. Selvfølgelig gjør det det. Her, ikke sant? Det kan jo fort bli til... seksuelle! Undertoner når den hånden kommer i kontakt med ryggen og kroppen her til den personen som kanskje får et svært smil. Og også folk i bakgrunnen kan jo gå i slåbrokk, og så er det jo nakenhet her, det er nakenhet der borte, og så her, og der inne i ramme av seksualitet som ikke vi kan tolerere fra miljøtilsynet. Altså du har massasje som kan føre til orger, og det igjen kan føre til prostitusjon! Er I så bange for at oss der arbeider deroppe skal bli prostituerede til sist, fordi vi står og masserer folk, eller hva? Ja, dere som ansatte, ja. Og kunder. Og det kan vi dessverre ikke tolerere fra miljøtilsynet. Så vi må legge ned denne avdelingen fra og med førstkommende mandag. Men det som er fint om du hjelper til med, det er å skrive en rapport som oppsummerer dette her med at den seksuelle rammen rundt massasje er for farlig. Det tror jeg ikke jeg kunne skrive under på.
Vil du ha draget? Pretend you're blind. I'm hot. Unnskyld? You know, last year I was at the Bellevue beach and I saved a dog for it. I just swam out and with 300 meters out in the water for it. So that scratched me in the eyes with its crawls. So I got really blind for it, but I saved the dog. That was me. Saving the dog for it. So, are you single, really? Excuse me? Are you single for it? Single? Jeg mener, på en skala fra 1 til 10, hvor single er du da? Almost married. Oh, almost married. But you haven't made up your mind yet, or... Oh, yes. All right! Do you feel the chemistry for it? I have a boyfriend. Ah, you can have one more from Norway for it. Because you're really beautiful. Just the woman I'm searching for, you know? Okay. I thought you'd then push up there, so... Do you want me to take even more for it? No. Are you sure? No. I can do 20 more, you know? All right. It was nice meeting you. I'm hot. Unnskyld. Du, hei. Hei. Bare et spørsmål. Hender det at du gir noen en gave mest for å glede deg selv? Ja. Det gjør det. Selvfølgelig. Ja, det er flere som tenker sånn. Velkommen til Vi er flyspesialisten. Snakker med Grete. Hei da, jeg fikk jo feien som en gang. Hei. Hei. Jeg ønsker å gi en annen person enn reise. Ja. Og det er da faktisk min svigermor, som jeg da ønsker å glede på denne måten. Men det som er viktig, det er at når hun kommer på flyplassen, så skal det på en måte stå at det er til København, men at flyet går et annet sted. Er det noen steder som er langt unna som dere kan anbefale, hvor det er meget vanskelig å komme tilbake? Nei, jeg skjønner ikke helt hva du mener. Jeg må ikke gå fra. Altså, når du kjøper en flybillett, så gjelder den fra A til B, og det står i billetten, og det får vi ikke gjort noe med. Det må stå der. Ja, det skal stå at hun skal til København. Så ja. Setter hun seg på flyet. Ja. Men så reiser hun flyet et annet sted. Som en liten sånn, vi kan kalle det en slags form for overraskelse. Hvor hun da kommer til Australia, for eksempel. Ja, altså, jeg skjønner ikke helt hva du mener, jeg. Altså, hun skal til København, og så skal hun havne et annet sted? Ja. Ja, men det går ikke. Men du ønsker ikke å være litt fleksibel? Men det går ikke. I flybilletten så må det stå den strekningen du skal fly, og du kan ikke havne noe annet sted. Jo, men jeg prøver å redde et forhold. Og jeg er villig til å betale den summen det er verdt. Men det går ikke. Ok, er det noen mulighet for at hun kan på en måte noe, hva skal vi si, en bedøvelse? At hun på en måte, at vi roer henne litt ned, og så på en måte lemper henne ombord på flyet selv? Det kan ikke jeg få gjort noe med. Nei, men kan jeg få en billett da, som jeg på en måte i hennes navn, så fører jeg henne inn på flyet, for eksempel da til... Det går heller ikke, for du får ikke lov å gå inn der uten at du skal ut og reise. Så jeg må på en måte bli med henne selv, altså? Da må du være med hele turen, ja. Ja, det er helt uaktuelt fra min side. Unnskyld meg. Det er stille av et lite spørsmål. Sorry, I speak English. I'll say it in English. Cool. Hvis du trente på et helsestudio, og der kom en ny eier, ville du ha følt deg forpliktet til å gjøre han noen tjenester? This is not English. Men kanskje du forstår hvis du ser her. Hei. Ja, det var jo flott at du kunne komme på så kort varsel der. Ja, nei, du forstår jo sånn at jeg er jo ny her på eiesiden. Ja, du har eierbygget her, innbygget her. Ja, og vi planlegger nå å utvide hele senteret her, og så får det til å bli både så rett pent og pyntelig. Men det er ikke akkurat de ærene jeg har kalt deg ned hit for, da. Du forstår jo sånn at jeg får besøk fra en som heter Oddvar, som kommer nordfra. Ja. Og han ønsker seg da en slags hyggestund her nede i sør, og han ønsker å trene litt, og... Gå på bars, bastu, og litt sånn ymse da, og han trenger da en guide. En guide? En guide som kan ta han litt mer rundt på bars da, i Oslo.
og gi han kanskje et minimum av kroppslig nærhet og disse tingene, ikke sant? Altså en mann som både er sterk og som er varm på en gang. Og vi vet ikke hvem jeg snakker om, Selseng. Nei, jeg gjør det ikke. Det er deg det, Selseng. Ja, det er meg, ja. Så jeg skal liksom gi denne mannen en omvisning her i Oslo. Ja, ta deg litt av ham nå en ukes tid. Ja, altså, det vet jeg ikke om jeg kan. Hva sier du? Det vet jeg ikke om jeg kan gjøre. Det var snakk om at han kan bo hos deg privat, at du indoserer han en ukes tid. Og... det går ikke. Men Oddvar, han er en likandes kar, altså. Oddvar! Bare et lite. Der kommer han her, Oddvar. Du får hilse på her Selseng her, du, Oddvar. Hallo, Oddvar. Så bare sett deg ned, du, Oddvar. Så det tar ikke lang tid, Selseng. Unnskyld meg et øyeblikk. Kom tilbake. Hva sier du? Jeg var på toalettet. Men du kan vel hilse på Oddvar? Jeg er ikke sånn. Er det fordi at det er en nordlending? Nei, ikke sant. 5 minutter til å komme tilbake. Selseng! Hva? Du, hvis du skulle få noen til å bære noe tungt for deg, ja. Tror du ville hjulpet å bruke hersketeknikker da? Ja, det tror jeg. Ja? Jeg tror ikke jeg hadde klart det. Det er en annen som også tror det, kan ta en titt der. Bla, bla, bla. Ja, hei, Fritz heter jeg. Ja, jeg synes den virker litt tung, skjønner du. Ja, for det skal vi få. Skal jeg ta den? Ja, det hadde vært det beste. Hva skal du ha den da? Hvis du får båret den opp, og så ut, og så cirka en kilometer nedover. Ja, det vet jeg ikke om jeg har tid med, om det var så langt. Nei, men hvis du prøver der, så skal jeg ta her. Ok. Kom igjen. Nei! Ja, skal vi se, kanskje du tar der? Ja. Prøver jeg. Prøver du å drepe meg, eller? Fy faen. Hvordan bar du nå? Bar du med lårene, eller bar du med ryggen? Ja, nå lufter jeg med ryggen. Men det måtte man jo få gå til. Ja, men hva er det med deg? Hæ? Jeg vil at du skal bære det riktig. Drar du i den enden, så tar jeg her. Men da må du vente! Hva faen skriker du på meg for? Bære den selv da, din jævla idiot. Hæ? Det er et samarbeid! Stå og skrik på meg, jævla idiot. Der, sa jeg. Nei! Der skal den ut. Hallo! Takk skal du ha. Fy, fyll en film! Monster.